Hjertelig velkommen tilbake, alle dere som fulgte med oss i første del. Og en spesiell varm velkomst til dere som først nå har skrudd over på NRK 1. Dette her den siste delfinalen fra Florø i Melodi Grand Prix. Og nå det faktisk ikke lov å stemme lenger. Vi skal telle opp og snart gi dere navnene på de tre artistene som får de siste plassene i finalen. Og Per, har du noe å si? For eksempel, nå det jo artister som bare har en uke på seg til finalen, og så det de fra Ørland for eksempel som har hatt flere uker å øve og finjustere på. Hvis folk har sett showet i kveld, så ser de jo at dette her jo topptrente folk. Det jeg tror så kan være lurt jo at de faktisk var sist nå, sånn at de husker dem, de har dem i minnet, så det både, jeg vet ikke, ja, same, same. Kjempebra sagt, Per. Ja. Vi tar og unner oss et lite tilbakeblikk vi på kveldens artister. Spenningsmusikken, og det ikke tilfeldig, det fordi at nå det spennende. Også denne gangen her så går vi for topp tre. Vi skal videre til Oslo Spektrum og finalen om en uke, og vi begynner på tredjeplassen, og den går til. Julie Maria, vi snakket så vidt sammen i sted. Hva sa du? At det der var helt fantastisk. Nei, det ikke helt fantastisk oppbrukt. Hva sa du når du gikk av scenen at dette har du lyst til å gjøre? At vi ses en gang til. Yes, så du hadde rett? Ja. Det er lov. Det er lov å tøffe seg litt når man 16 år og med i Melodi Grand Prix for første gang. Det sant. Rett og slett. Er du klar til å gjøre sangen en gang til? Klar som et egg.
Tror du at Florø er klar til å høre deg? Håper det. Gå og gjør deg klar. Ja, Sine og Julie Maria, de er 16 år. Herregud, for en pangstart på fremtiden. Vi er videre i Melodi Grand Prix, og nå skal de fremføre låta si som kom på tredjeplass, og selvfølgelig da skal være med i finalen om en uke. Dette her er Sammen. Julie, Maria og Yasin med finaleplass neste lørdag. Salen her i Florø er fullt av fans. Hvem er dere heier på? Det var... Ja, de har ulike heiagrupper rundt omkring her, men innimellom så har det seg sånn at de største fansene, de er ofte i slekt med artisten. Og Per, nå befinner du deg litt på siden her med mammaen til Tooji og mammaen til Håvard Lothe. Ja, jeg står her med Lilly og Ellen, og jeg vet at både Håvard og Tooji ville ha vært veldig glad hvis dere hadde vært backstage med dem og satt og holdt dem i handen, for dette er skummelt. Ja, det er veldig spennende. Jeg er veldig stolt over for Tooji. Jeg er så glad. Jeg er lykkelig over for å ha Tooji. Så uansett hva som skjer, så er du fornøyd? Ja, uansett hva som skjer. Det er sånn en mor skal være, ikke sant, Ellen? Helt sikkert. Du, hvordan var det å sitte på hjemmebane og se sønnen din? Det var helt fantastisk. Et sånt publikum. Helt utrolig.
Men nå er det jo veldig åpent. Hva gjør dere nå hvis det ikke går veien? Uansett, vi går på nachspiel og drikker oss full. Ja! I god Florø-ånd. Man er god fest i Florø. Ja da, absolutt. Og som du vet, at når vi kom til Florø, så hvem var det som ordnet til fest? Det var din sønn. Han hadde fest for oss første kvelden. Så det er vel litt payback. Kanskje noen av våre artister skal synge til han i kveld? Ja, det håper jeg virkelig. Men da vil jeg bare ønske dere lykke til, og så synes jeg vi skal ha en applaus for mødrene. Nå ble jeg veldig glad i de mødrene der, merker jeg. Vi skal nå kåre andreplassen. Og på torsdag så ble det bestemt ved trekning at den som nå går videre til finalen skal åpne hele finalen. Det er en stor greie å være første artist ut. Og første artist ut i finalen og andreplassen her i kveld går til. Gratulerer med dagen, Tucci! Kan du forklare det norske folk hvordan det er å stå på den linja der? Nei, wow! Herregud, jeg svetter, jeg må tisse og... Shit, altså! Nei, altså, det er litt rart at jeg skal åpne opp neste show også, så blir det gøy! Ja, nå har du gjort det en gang før, så det er bare en uke til. Ja, det kommer til å bli dødsgøy. Kan jeg bare si takk til Katrine Synnes, manageren min, familien min, vennene mine og alle dere der ute som har støttet meg. Tusen, tusen takk! Men du, Torji, du må kanskje ta deg fri noen dager fra jobb neste uke. Of course. Jeg tror hele barnevernsgjengen rur å feire her nå. De gjør det, ja, så det blir stengt neste uke. Selvfølgelig. Nei, det blir det ikke. Gå og gjør deg klar, Torji. Vi er klare til å høre Stay en gang til. Og nå vet jeg om en Tucci-mamma som skal få seg en real festdag. Hun er så glad. Hun kommer til å danse, og nå skal sønnen stå på scenen. Og kanskje ender han opp i Baku i mai. Men først så skal han til finalen i Oslo Spektrum om en uke. Åpne showet der som han gjør her. Og nå gjør han seg klar. Han er kokvarm. Han har på seg hettegenser og skinnjakke. Og det er jo alt for mye, men det ser bra ut, Tucci. Her er Tucci med Stay. I don't know what I'm doing tonight.
Tooji er videre til finalen om en uke. Og vorspielet det starter egentlig allerede på torsdag på NRK 1 klokka 7:45. Og ledes jo selvfølgelig da av partyboy nummer 1, Jan Åge Fjøra Fjørtoft. I løpet av de neste 40 minuttene så skal du få vite ting du ikke visste hverken om artistene eller om verdens største musikkonkurranse. I love you! De bruker halve budsjettet sitt på koreografi. Oh yeah! Ja. Dette er en sånn vill idé. Folket avgjør hvem dere skal sende til Baku. Det er in it to win it. De må vi jo bare få inn. Og hun er jo et fyrverkeri. Hun har nesten fått mer oppmerksomhet for stilen enn musikken. Det er ikke det fineste, men det dyreste. Ta jo fyr ut i den! Det er akkurat som å åpne gaver på jula. Ja, det er jo helt fantastisk. Etsy, kjør på. Jeg må jo også si at dette her er en låt som man virkelig ikke husker før man faktisk ser den. Vi er på plass neste torsdag, og da skal vi avsløre hvem som får det såkalte wildcardet, altså den tiende og siste plassen i finalen. Wow! Tide å avsløre hvem som har fått aller flest stemmer av dere der hjemme i kveld. Hvem er det som kommer til å feste knallhardt, kanskje helt til i morgen, og måtte ta seg kraftig sammen allerede på mandag for å øve, øve, øve og finpusse fram til finalen på neste lørdag? Den som selvfølgelig går videre til finalen og er nummer én i kveld, det er... You're not going home. You're not going home. Oh, Bobby, you're staying another week. Okay, I will. Is that all right? Yes. You know, they didn't take you out fishing, but do you think we can fit it in the next week? I'm just glad to be here. You're just glad to be here. Petter, hvor stort det her? Ja, det største det her nå akkurat nå, så det veldig bra, altså. Det helt fantastisk. I want to thank my friend for taking his time to let an old dude like me sing with a young dude like this. And I would like to thank all the people that voted for us also. Tusen takk for Karls. Tusen, tusen takk. So go get ready. You're not going home. Man blir jo helt sånn mo i de frosne knærne sine når man hører Bobby Bear snakke. Og nå skal vi også høre han synge sammen med Petter Øyen. Things change, og det skal det sannelig gjøre, for nå skal de videre til final. But then
and I change again. Things change, don't blink your eye, 'cause if you do, they'll pass you by. About time you think you've locked it in, things change, and then change again. Winter burns you out, just wait for spring. In the middle of the drought, just play for rain. If you think your luck's run out and you can't win, there's no doubt things gonna change again. Things change, don't blink your eye, 'cause if you do, they'll pass you by. About time you think you've locked it in, things change, then change again. That's the way it's gonna be, 'cause that's the way it's always been. Things change, don't blink your eye, 'cause if you do, they'll pass you by. About the time you think you've locked it in, things change, then change again. Things change, don't blink your eye, 'cause if you do, med vinneren, og det gjør vi også om en uke i finalen. Da skal vi bestemme oss for hvem vi vil sende til Baku. Ja, og vi har hatt en fabelaktig kort uke her i Florø, og vil du se hvordan folk som har 60 års aldersforskjell, altså Julie Maria og Yasin, skal feste med Bobby Bear i kveld? Det finner du ut av på nrk.no/MGP. Og få oss med, få med oss, se på oss da, i morgen. Klokka 07:45. Ja, det er reprise. Vi fungerer nemlig som frokost-TV også, utrolig nok. Ha det. Bra, Florø. Finale om en uke. Ha det godt. Melodi Grand Prix presenteres av